deserve it, but I'll give you what Hei, folkens! Beklager at jeg ser ut som et innavla rassøl akkurat nå, men sånn er det! Det er lørdag, jeg skal på byen. Det er derfor jeg ser sånn her ut, frem til da. For en del måneder siden så lagde jeg 15 ting som jeg hater i min leilighet, og det her var jo en video som dere likte veldig godt. Men jeg har jo flyttet, og jeg trodde det var til drømmelegenheten, men nei! Det har vist seg å være en del ting her som irriterer meg, og som jeg hater. Så jeg tenker vi kjører en del 2. Kjør! Det første som irriterer meg finnes i gangen vår. Det er dette skapet her, hvor vi har støvsugere, vi har mopp og vi har liksom sånne ting. Men så har vi også den lille greia her. Den er så pilrotten at den har sprukket helt opp hit. Så når jeg åpner denne her, så er det like før hele driten går av. Det er også utrolig liten plass inn her. Så det er sånn hver gang jeg åpner og skal lukke den her, så ber jeg til gudene ovenfor at døra fremdeles holder seg på plass. Neste ting jeg hater, og som jeg ikke tror at gutta vet om, er at jeg er livredd for sånne overtroiske ting. Og det speilet her, det var knust når vi flyttet inn, så jeg lurer på om det er den som gjør det så jævlig her. Men jeg hater at det er en sprekk der, fordi jeg blir helt bokstavelig talt, jeg blir livredd. En annen ting som jeg også hater, men som jeg vet er veldig typisk disse leilighetene her, er at de er veldig gamle. Synes du forresten sokkene mine? Men gulvet som dere ser er superslitt. Ikke bare gulvet, men det er sånn dørene her og gulvet her og sånn. Så når vi flyttet inn hit så trodde jeg at det var skikkelig skittent her, men det er det jo ikke. Men det er jo en sjarm. Men man er jo redd for at man skal gå i de her og få flis eller noe. Neste ting som jeg hater er døra mi. Fordi for å låse døra så bruker jeg en sånn her. Fordi at jeg har vært og kopiert opp nøkkel. Men den går ikke inn. Den går heller ikke inn i Fredriks dør. Så det er ingen av oss som har en ordentlig lå. Og det er skikkelig trist. Så her kan hvem som helst bryte seg inn. Neste ting jeg hater. Oi. Er inne på badet. Badet var jo det rommet i huset som jeg likte aller best. Frem til jeg skulle prøve å teste boblebadekar. Uten bobler. De greiene her er så sykt harde. Jeg vet ikke helt hva de her er for noe. Men jeg har vridd og vent på alle ting som går an å vri og vrennes på. Kommer ingen bobler. Og det synes jeg er så supertrist, fordi det ser jo så fancy ut i annonsen, og så fungerer det jo ikke. Synes jeg er skikkelig dårlig. Neste ting som jeg hater, og det er det jeg hater mest med hele leiligheten, og det er at inne på kjøkkenet her så har vi en dør. Den døra går til den bakgården her, hvor vi kaster søppel og sånn. Så ned her, vent, jeg skal faen meg vise dere. Så kommer man hit, opp her så kommer man til de andre leilighetene oppover her. Og så går man her. Den boksen der, å fy faen, det er noen brødhuer som bor her, som driver og drar ut fuckings brannvarsler, som gjør at den boksen begynner å pipe noe så jævlig mye, og det er 3 sekunders mellomrom på den pipinga. Og den pipinga, jeg har klagd til megleren vår, og bare, hallo, hva er det greiene her? Og så har han brukt skikkelig lang tid på å svare oss og sånn, fordi han må kontakte vaktmester, for at vaktmester må komme og skrive inn en kode. Fordi det er bare vi som hører det, fordi vi bor nederst. Og det er faen av høy pipelyd, altså det er faen helt sjukt. Og så tar det gjerne 4-5 dager før noen klarer å skru av den jævla pipelyden, eller få tak i vaktmesteren. Så står noen piper konstant, og jeg klarer ikke å jobbe hjemme. Det har vært på et punkt hvor jeg har sagt til megler, nå flytter jeg snart, hvis ikke det slutter. Fordi det kan ta en uke uten pipelyd, og så plutselig så kommer pipelyden tilbake igjen. Fett irriterende! En annen ting som jeg hater er, altså jeg synes kjøkkenet her i seg selv er sinnssykt koselig. Vi har liksom ovn der, og det er liksom sånn her og sånn her. Og det er liksom sånn interiør sånn her og sånn. Jeg synes det er kjempekoselig, men jeg synes fargen er helt grusom. Den er gul! En av de første ukene vi bodde her så sendte vi en lang mail med ting vi ville ha fikset her. Og da spurte vi blant annet om vi kunne farge kjøkkenet eller male kjøkkenet svart. Fikk det svar, mener du å male interiøret? Så da turde jeg ikke å spørre mer, fordi det virket ikke sant. Neste ting jeg hater er også her inne på kjøkkenet. Nå har vi bestilt endelig en fucking vaktmester. Nå har endelig megleren tatt tak i deg. Jeg ble så sur, det er et jævla megler. Jeg vil ikke oute dem, fordi jeg er ikke et sånn person. Men i hvert fall, vi har 2 brytere her. Vi har hovedbryteren som fikser basically alt lys her inne, men så har vi 1 lys her, hvor den her ikke funker, og vi har prøvd å ta den av, og vi prøver å trykke og trykke og trykke, så den her står og lyser hele tiden, og vi betaler strøm. Ikke det at den, det har sikkert kostet oss 100 kroner sånn til nå, at den har stått og lyst, men det er dritirriterende, fordi at det blir ikke helt mørkt her, og når jeg
sover og skal lage meg noe drikke eller et eller annet på kvelden, så vil jeg jo ikke at folk skal se meg, og hadde det lyset vært av, så kunne jeg gått naken på kjøkkenet mitt. Men det kan jeg ikke. En annen ting som irriterer meg med den leiligheten her, er at alle dørhåndtak fungerer på denne måten. Gammel leilighet, gidder ikke pusse opp. Den er grei. Neste ting som irriterer meg er inne på badet, og det er at den glassgreia her, den er veldig fin, sånn at det ikke spruter masse vann og sånt når man dusjer. Men det stopper for den her, som gjør at... Ja, jeg vet ikke om dere ser det, men trykket i dusjen er så dårlig, og jeg tror det er fordi at den her ikke går helt bak. Fordi vi har prøvd å ta av dusjhodet, og det hjelper, ingenting hjelper. Det tar meg seriøst 3 minutter å få såpa ut av håret. En annen ting som jeg også hater med denne leiligheten, er at jeg har lampa mi fra det gamle rommet, som vi har lyst til å sette opp her, fordi det ser helt dust ut. Neste ting som jeg hater er at vi har masse ovner rundt her, som er sinnssykt koselige, som vi aldri får svar på om vi kan bruke. Altså, de meglerne er like før jeg... Til og med stuedøra her, hvor det kan du lukke ordentlig sånn at det er en fucking hemp her også. Hva er det med de dørene? Er det så jævlig vanskelig å fikse dører? En annen ting som jeg hater med leiligheten her, er at det fulgte med en sånn gardinstang, men ikke gardinstoppere. Så når jeg har ikke telling på hvor mange ganger jeg har dratt den gardinen fra, og så har den dettet ned den stangen fordi at den ikke har gardinstopper. Dritirriterende! Men det er jo noe jeg kan fikse selv. Så er det bare fungerende... Vet du, jeg også hater det jævla drittkameraet her. Men neste ting som jeg hater er at i den gangen her, så er det bare spotter som fungerer i halve gangen. Der funker de. Her funker de ikke. Samme på badet. Vi har 5 spotter i taket. Hvor mange... Og der datt nøkkelen ut, fordi at de jævla hullene her... Bli! Her har vi plass til 5 spotter. Hvor mange er det som funker? 1. 1! Det også er noe vi har klagt på som elektriker skal komme og fikse. Men vi har bodd her i 3,5 måneder, og det enda har ikke kommet. Neste ting jeg hater er ikke noe jeg får vise dere, men det er... Kassa vår er så knøtteliten. Den fikk vi heller ikke nøkler til, før vi hadde bodd her i 2 måneder. Så hva er det her? Noen burde få sparken, helt ærlig. Neste ting som jeg hater er at det er utrolig gulvkaldt her. Markus går konstant rundt med Crocs her inne, fordi det er så kaldt. Men det blir superkaldt her, og jeg husker megleren sa det at når vi flytter inn, så er det sånn, vi har en bedrift som er under oss, som kan varme opp. Nei. Ai, Anna. Neste ting som jeg hater med denne leiligheten her, er at vi har jo en vifte her som er veldig fin. Men det er jo selvfølgelig noe galt med lyset. Det funker jo ikke. Bra lys. Klarer dere å se at det er på i det hele tatt? Det er bare farga rør. Det kommer ikke noe lys. Det er det lyset, liksom. Er det her? Neste ting som jeg hater er at rundt omkring i hele huset så er det... Sprekker i taket. Masse her i gangen. Her har vi en jævlig lang en i stua. Her er den lang en. Vet ikke hva det greiene der er. Og det er ikke det at det er så jævlig farlig, det er bare at jeg blir så redd for at taket skal falle ned i huet mitt eller noe sånt. Neste ting som jeg hater, og som jeg tror jeg hater over alt på jord, det er også noe man kan fikse da, men... Det er at det dolokket her er ødelagt. Det er sånn. Så når man skal sette seg på do, se nå. Så faller den i ryggen din. Hele tiden. Neste ting som jeg hater er at det er sinnssykt lytt her. For det første så bor vi midt i sentrum, men det er naboene våre over, og de som er på andre siden av gata her, fester med vinduet oppe. Men når vi tar igjen, da får vi klager! Jeg har faktisk fått et par klager. Det er jo faen ikke bra. So yes! Det var ting jeg kom på nå som jeg hater med leiligheten min. Alt i alt så er det en veldig koselig leilighet, og jeg trives veldig godt her, og jeg synes det er veldig fint her. Det skal komme en house tour, jeg vet at det er mange som venter på det, men vi er fremdeles ikke helt ferdige her. Men som sagt, alt i alt så er jeg veldig fornøyd med leiligheten, og jeg synes det er hyggelig å bo her. Jeg begynner å gå litt på nervene med disse gutta, spesielt Fredrik, er veldig rotete. Han kommer hjem fra jobb, lager middag, roter og søler på kjøkkenet, og så drar han til kjæresten sin noen dager, og så blir jeg gående opp i dette her. Men nå så har jeg innkalt til et vaskemøte, for nå er jeg drittlei å gå og rydde opp etter...
Ja, spesifikt Fredrik. Markus har blitt veldig flink. Så nå skal det bli vaskeuker, så slipper jeg være hønemor. Det dritt lei. Det det som så dritt med å jobbe hjemme, for jeg går jo hjemme her hele tiden, og da det hyggelig at det ser greit ut, liksom. Men de der gutta boys. Ai, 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 de gutta boys. Men det var videoen. Det var en kort og effektiv klagevideo. At han har klaget litt. Nå så skal jeg vel rydde opp. Fredrik, det finnes en oppvaskmaskin, og den funker. Men jeg håper at dere likte videoen, at det var en liten spontan hei og hopp. Rommet mitt er jeg jo veldig fornøyd med da. Jeg er veldig glad i den vindueskarmen min her. Superhyggelig! Men yes, det var det. Håper dere likte videoen. Hvis dere var det, skal gi den tommel opp! Takk skal vi.